Hallo YouTube, mitt navn er Barfra, og velkommen tilbake til min kanal. I dag skal jeg snakke om... Jeg skal ikke snakke om fort, jeg skal egentlig bare vise dere. Boom! Yeah! jeg har kjøpt meg en caps, der det står Barfra på. Den finnes bare en nå. Jeg vil dere først ta en giveaway på den. Bare sånn for moroskyld, bare for å se hvordan det går. Men det blir ikke helt ennå. Det er faktisk trudelær, men det er lilla tekst. Og det ser litt nice ut. Så er den grønnere, og det visste jeg faktisk ikke. Men ikke døm meg for at jeg har på meg caps. Jeg ser egentlig helt jævlig ut med caps. Noe dere kanskje ser, men... Ja, sånn er den saken. Jeg har egentlig ikke så mye å si. Jeg bare tenkte kanskje jeg skulle legge den videoen da. Så kanskje se hvem dag er det da. Mandag. Kanskje litt hva som kommer denne uka her. I dag skal det komme en Survival Games. Det skal det, hvis jeg rekker det før Torunnværet starter. Det er en supercell på vei mot hit, så jeg vet hva det betyr. Jeg vet ikke om dere får opp denne her på koppen. Jeg kan bare vise dere liksom hvordan da. Jeg gjør sånn her. Screen version. Så gjør jeg sånn. Så gjør jeg bare sånn her imens. Denne her er på vei mot Sarpsborg, eller Østfold da. Det er voldsom uvær som er på vei mot Sverige. Jeg bor etter grensa til Sverige, så det er liksom... Det er vanlig Finland. Stoppa fotballkampen i går mellom Sarpsborg og Haugesund. Jeg bor i Sarpsborg, så ja. Så var det en sak enn det som liksom kommer da. Så... Men i morgen... Jeg vet ikke om det kommer noe. Kanskje det blir en stream på twitch.tv/barfra98. Kom og se på. Onsdag tenkte jeg kanskje jeg skulle få et minigames. Torsdag tror jeg ikke det blir noe, bare det er en vlogg til. Fredag. Kanskje jeg skal ta arcade games på Hypixel. Lørdag, vet jeg ikke. Søndag, vet jeg heller ikke. Lørdag vet jeg i hvert fall at jeg er hjemme alene. Nei, jeg er ikke det. Jeg er ikke det, men... kan gå til nærmere, men jeg vet ikke. Søndag vet jeg ikke, så kan jeg gjøre sånn her til mandag. Kanskje jeg skal begynne å gjøre sånn her hver mandag. Kanskje det blir litt køy. Så ja, uansett. Og hvis dere lurer på det her, det her er smykket som jeg kjøpte når jeg var i Frankrike, eller... Skal vi se. Jeg kjøpte den. Den sølvgreia der, det er akkurat det samme, men den hadde jeg fra før da. Det er et Tessé-kors. Egentlig så er det en due, men de sier det er et Tessé-kors. Tessé er der jeg var i Frankrike med det kloster og sånne ting. Så ja, sånn er den saken. Så ja, hvis dere synes jeg skal ha en giveaway på denne, leave igjen en like, legg igjen en like, så ses vi snart i en ny video, så ses snart. Ha det bra. Peace out.